Regjeringen sitt mål er å skape pasientens helsetjeneste og tilrettelegge for gode tilbud til alle pasienter, uansett alder. God helse er å mestre eget liv. Det er derfor viktig å føle at man kan ha god helse også når man lever med skade eller svekket funksjon. Dette er utgangspunktet for regjeringens politikk, også når det gjelder habilitering og rehabilitering, og det vil derfor gjenspeile seg i regjeringens varslede opptrappingsplan på feltet. Nettopp fordi fokus på god rehabilitering i alt for mange år har vært et politisk forsømt område, lovet Høyre i valgkampen å fremme en opptrappingsplan på habilitering og rehabiliteringsfeltet dersom vi kom i regjering. Vårt løfte ble en del av regjeringsplattformen, og regjeringen har sagt at den vil komme til Stortinget med en opptrappingsplan som lovet. Forslagsstillerne ber regjeringen sørge for at rehabilitering av eldre innlemmes i planen, at planen må inneholde konkrete tiltak for å sikre økte fysio- og ergoterapiressurser i sykehjem, og at det utarbeides en nasjonal tilskuddsordning for å sikre stillinger på sykehjem som bidrar til økt aktivitet. Denne regjeringen har allerede igangsatt en del arbeid for å sikre brukerne bedre habilitering og rehabiliteringstilbud. Ved behandling av primærhelsemeldingen ble det varslet at regjeringen vil iverksette et systematisk kvalitetsutviklingsarbeid med sikte på å utvikle en trygghetsstandard for sykehjem. Det pågår nå et arbeid for å gjøre fysioterapitjenesten mer fleksibel. Kommunene kan søke fastlønnstilskudd for å ansette fysioterapeuter, og Stortinget har sluttet seg til regjeringens forslag i primærhelsemeldingen om at loven bør liste opp profesjoner som representerer kjernekompetansen som enhver kommune skal tilknytte seg. Herunder kan nevnes lege, sykepleier, fysioterapeut, jordmor, helsesøster samt psykolog fra 2020. I tillegg har et flertall i Stortinget bedt om at ergoterapeuter også skal være en lovfestet profesjon. Jeg har for øvrig merket meg at Senterpartiet nå ønsker å innføre krav om fysio- og ergoterapikompetanse i sykehjem, samtidig som de ikke støtter regjeringens forslag i primærhelsemeldingen om lovfesting av bestemte profesjoner. Vi er stadig flere som lever lengre. Det mener vi i Høyre er en positiv trend som ikke nødvendigvis betyr at flere av oss i fremtiden vil ha behov for plass i sykehjem. Dette fordi stadig flere kommuner er blitt flinkere til å tilrettelegge for at flere som ønsker det skal kunne bo lengre hjemme i eget hjem. Det igjen kan selvfølgelig bety at den som først kommer på sykehjem trolig vil bli både eldre og dårligere enn tidligere. Det kan selvfølgelig også være store forskjeller mellom kommuner i forhold til hvordan de organiserer tjenestetilbudet for best å kunne møte de lokale utfordringene. Høyre mener likevel at det er den enkelte kommune som best kjenner behovene lokalt, hvordan ressursene skal utnyttes til det beste for brukerne, og hvordan tjenestetilbudet skal organiseres for å møte lokale utfordringer. Samtidig mener vi at det bør stilles store krav til kommunene om at de må følge utviklingen tett, forbedre og kunne differensiere tilbudet, slik at både de som blir boende hjemme og de som til slutt kommer i institusjon, kan få tilbud om god rehabilitering tilpasset den enkelte sitt behov. At stadig flere rammes av en form for demenssykdom er også en utvikling som betyr at det i fremtiden vil være behov for en større differensiering av rehabiliteringstilbudet. Ikke bare i sykehjem, men også ute i kommunene sine hjemmetjenester. Jeg er enig i at det er viktig å sikre gode rehabiliteringstjenester for eldre, og at fysisk aktivitet for eldre må ha høy oppmerksomhet både i sykehjem og i kommunen for øvrig. Det er derfor godt å vite at regjeringens opptrappingsplan for habilitering og rehabiliteringsfeltet vil omtale alle aldersgrupper, og med det også ha fokus på god rehabilitering og tverrfaglig kompetanse for eldre i sykehjem.